Den 13. januar 2011 annonserte astronomen Parke Kunkle at en endring i jordens rotasjon ville føre til at alle får nye stjernetegn den 15. januar klokken 15.00. Journaliststudenten Ivar, uviten om Kunkles rapport, var på dette tidspunktet på utplassering i horoskopspalten Horoskopia for å observere hvordan en vanlig arbeidsdag er for horoskopskribenter. Saturn har krysset Jupiters baner. Ja, det ble en handlekraft i dag. Og dagens motto, ingen utfordring er for stor. Det er vel ingen som tror på horoskopet. Velkommen. Eple. Velkommen til en Ivar, som skal være med oss og observere i dag. Applaus. Ok, og så går vi her til ukens horoskop. Nima. Ringen til Saturn har passert Jupiters fjerde hus. Det betyr at væren vil få store problemer i kjærlighetslivet. Ja, og Neptun går i retrograd gjennom solens bane. Da er jeg snart til å sende ut en advarsel til alle skorpioner om at du kommer til å få midlertidige temperamentsutbrudd. Gi meg notere ned der. Du, jeg kommer til å tenke på noe. Hva om horoskoper og sånn bare er tull? Ja, ja. Poeng, Nien. Applaus! Ja, applaus! Plukket opp eple til deg. Frukt. Det er sunt og digg. Det er skikkelig digg. Hva som skjer? Kripos! Ivan, du er arrestert. Hæ? Du er mistenkt for å ha en stor hemmelighet. Vi liker hemmeligheter. Hva kan du snakke om? Har ikke du lest horoskopet ditt, kanskje? Jeg tror horoskop kanskje er sant likevel, jeg. Ja, Yngve. Det tror jeg kan stemme.